that. Rodde og Kikkan. Mot i brøstet, vett i panna. Har han stål i ben og armer? Det klart han har det. Han jo Rodde! Tusen takk, tusen takk. Takk skal dere ha, alle sammen. Der dere, og her jeg, Rodde! Og i dag det full fart fra start, og... Hva det du driver med her, Kikkan? Hva det der? Og se, jeg holder på å lage dette korthuset. Det sinnssykt lange tid det tar, men, og vanskelig det også. Men nå har jeg bare disse to kortene igjen. Og skal legge de helt på toppen også. Men da får du bare kjappe deg, for vi i gang! Rodde! Nei, har du bygd korthus uten å bruke lim? Ja, men du får bare få dette her korthuset som jeg limte sammen før i dag. Vent litt, skal vi se om vi finner det her. Du kan ikke bruke lim, det er jo halvvitsen med korthus. Hæ? Hva sier du til det? Splitter nytt korthus. Fint det. Ok, men da folkens, da vi i gang! Ja! Nå skal vi sette over til Kiss. Hun og Jakob har nemlig vært ute og gjort filmtriks med kryssklipping igjen. Kiss, du med oss? Kan du fortelle oss hva et kryssklipp er? Ja, jeg med. Kryssklipp at vi har satt sammen to ting vi har filmet som egentlig ikke passer sammen. Og hvordan er dere gjort det? Vel, først spurte Jakob til voksne om de kunne etterligne en ape. Da ser vi på det. Nå skal vi se om voksne kan etterligne en ape. Kan du etterligne en ape? Nei. Jeg tror hunden din kan det. Ja. Ja, de voksne var jo ganske flinke til å se ut som apekatter, men dette her var jo ikke et filmtriks. Nei, men vi har gjort noe som gjør at det blir enda morsommere. Og hva har dere gjort da? Vi spurte nemlig også og de voksne om de tror de smartere enn barn. Men så bytta vi om spørsmålene uten at de voksne merket det. Gjorde det? Ok, veldig bra. Da ser vi på kryssklippet. I dag skal vi se hvor smarte voksne egentlig er. Hei, du voksen. Er du smartere enn barn? Hva 2 pluss 2? Var det riktig? Hvor smart er egentlig dere voksne? Er du smartere enn barn? Da har vi fått vite mer om hvor smartere voksne egentlig er. Ja, de voksne kanskje ikke så smarte som de liker å tro. Tusen takk til Kiss og Jakob og deres kryssklipp! Ok, nå
skal vi straks oppfylle et nytt ønske for min gode venn Kikkan. For det klart for Kikkans ønskebrønn! Kikkans ønskebrønn! Velkommen til Kikkans ønskebrønn, der jeg skal oppfylle Kikkans aller største ønsker. Er du spent nå, Kikkan? Ja, jeg alltid spent på hva som skal skje, siden ting ikke alltid går etter planen når det du som oppfyller ønskene mine. Det blir jo nesten bedre enn det du kunne tenkt deg. Ja, jo, ja. Men bare det går bra denne gangen så. Du, dette her kommer til å gå bra, ikke sant? Skal vi se, skal vi bare få... Skal vi se her. Skal vi se. Der kommer... Det er den! Det er bildet av en som står på hendene. Nei, det er bildet av en som slår hjul. Slår hjul? Ja, jeg har alltid ønsket meg å kunne slå hjul. Åh, kan ikke du hjelpe meg da? Hvis du vil slå hjul, ja, så skal du få slå hjul. Jeg må bare hente et hjelpemiddel her. Okay. Nå skal han hente et hjelpemiddel. Jeg lurer på hva det er for noe. Kan vi se her nå? Der da, Vinja. Hva i alle dager er det datert å råte? Det er et hjul. Hæ? Så hvis du er inne i det hjulet, ja, og det hjulet går rundt, ja, da slår jo du på en måte hjul. Ikke sant? Ja, det var ikke akkurat sånt jeg hadde tenkt da. Kikkan, ja? Det hjulet her, ja, det er nok det nærmeste du kommer å slå hjul. Ok, ja, når du sier det på den måten så. Skal vi se, så da kan du bare komme inn her. Ok. Gå inn i hjulet. Ok, sånn. Sånn, og der, ja. Sånn, skal vi se. Er det mulig å få noe spenningsmusikk her, eller? Er du klar, Kikkan? Ja. Ok, da kjører vi i gang. Ok. Skal vi se. Klar, ferdig, slå hjul! Ja! Du kan slå hjul! Kikkan? Kikkan? Herlig, Kikkan! Jeg er svimmel? Ja, tuller du ikke skikkelig svimmel? Det var veldig gøy, altså. Vet dere hva, folkens? Gi en stor applaus til Kikkan, som har lært seg å slå hjul, og som fikk seg en veldig fin rundtur i byen samtidig. Yeah! Kikkan, hvordan var det å slå hjul? Det var ganske gøy, men jeg føler meg litt... Ør? Hva var det? Det var en lyd. Tatt og så... Rist på kroppen en gang til. Ok. Sånn. Du, vet du hva? Nei. Jeg tror at du har fått en skrue løs av den rulleturen. Tror du det? Ja, men vet du hva? Dette her kan jeg lett fikse. Bare ta og still deg på gulvet der borte. Så skal jeg bare hente noen greier, så kommer jeg. Bare gå på gulvet. Hente noen greier? Hva er det du skal hente da? Ok. Kikkan! Bare stå der du står. Dette her er en magnet. En kjempemagnet. Den kommer til å fjerne alle løse skruer. Jeg kjenner ingen løse skruer. Forlater kroppen, Råte. Ok, vi har den snart. Slapp av, vi har den snart. Du har hele meg nå, Råte. Ja, det har jeg. Nei! Hva var det som datt ut? Det er en liten grusstein. Den må ha datt ut når jeg har trillet rundt i byen. Ja, der kan du se, Kikkan. Magneten løste problemet. Nå skal vi se hva som skjedde da Emir skulle til tannlegen. For det er jo ikke alle som synes det er gøy å gå til tannlegen, og det er sikkert mange som skulle ønske at de hadde et triks som gjorde at de faktisk kunne slippe unna det. Og et sånt triks, det har faktisk Emir. Velkommen inn! Bare sett deg opp i stolen med en gang, du.
hytteanlegget. Hvordan lager man babyer? Hytteanlegget, hun skvatt som hver av munnbindet det skvatt. Ja, bare spytt du lille gutte, der var alt vi rakk. Null hull, det er jo veldig bra, kom tilbake om noen år. I dine flotte tenner er det fluren som rår. Hvordan lager man babyer? Hvordan lager man babyer? De voksne blir rare, de tør ikke å svare. Hvordan lager man babyer? Hvordan lager man babyer? Det er bare å spørre om de voksne kan svare. Kikkan har fått, han har fått kjørt seg I dag, men nå skal Kikkan lære oss noe nytt. Han skal lære oss ting om ting, og vi skal ha Kikkans hjørne! Velkommen til Kikkans hjørne, hvor jeg lærer deg ting om ting. I dag skal jeg lære deg litt om det å være dirigent. Lurer du på hva en dirigent er? Ja, det en dirigent, det en person som står foran et orkester og styrer hva de skal spille. Litt sånn som dette her. Hørte dere det? Når jeg tok dirigentpinnen opp, ja, så spilte musikken oppover også. Og når jeg tok den ned, så spilte musikken ned igjen. Jeg skal vise en gang til litt tydeligere. Se nå. Og musikken følger litt opp. Og musikken med litt høyere. Og musikken følger med litt høyere. Og musikken... Psst! Ikke nå! Vi på TV, liksom. Du må ikke gjøre sånt. Nei. Ja. Det var det vi hadde om dirigenter for denne gang. Takk for meg. Der var du på plass, Kikkan. Ja, her jeg på plass I bilen. Forresten, Rodde, ja. Jeg har tenkt på en ting. Hvorfor kjører vi aldri en tur I denne bilen her? Du, det en veldig enkel forklaring. Altså, vi har jo verdens beste parkeringsplass her I studio. Men hvis vi hadde kjørt oss en tur, ja. Da kunne du kommet noen andre og parkert på plassen vår. Og det jo sånn at hvis du har funnet den beste parkeringsplassen, da det best å bare la bilen bli stående. Ja, vel. Men uansett er det jo bedre å gå enn å kjøre. Da holder man seg liksom litt sånn økologiske. Det helt riktig. Veldig riktig. Så I går så begynte vi å trene for å holde oss I form, akkurat som vanlige folk. Hjemme hos Rodde og Kikkan. Der, ja, sånn. Da jo treningsutstyret på plass, så da kan vi begynne å trene, vi. Men Rodde, vi jo leketøy, vi trenger jo ikke trene med. Men Kikkan, vi jo ikke leketøy lenger. Vi er vanlige folk. Og vanlige folk, de trener. Ok, se her. Nå har jeg et pannebånd her til deg også. Så da bare kjører vi I gang. Kom igjen, okay. Da skal vi trene. Ok. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det går bra, dette. Yeah.
løpe litt fortere, eller? Ja. Det ser du ikke om trening er jo, det er veldig godt for kroppen. Ja, men nå fortjener vi å slappe av litt, sant? Ja, nå tar vi 5 minutter, og så er vi i gang igjen. Ny runde, hæ? Ja da. Da var det tverre programmet vårt slutt for i dag, og sånn er det rett og slett. Tusen takk for at du så på. Takk til barnebanden, takk til deg, Kika. Nei. Så der, ja. Der var du, ja. Røde knapp. Vet du hva? Denne gangen her, så jeg helt sikker på at du ikke kommer til å trykke på allerede. Ja, hvordan vet du det? Nei, vet ikke, jeg bare vet det. For nå har du trykket på den knappen så mange ganger, og du vet, og du har lært, at det er ingen god idé. Hvor mange ganger har jeg trykket? 1, 2, 3, 7. Ja, 11 ganger. 11 ganger? Ja, 11 ganger, og det har gått galt hver eneste gang, Rodde. Du, jeg må trykke en gang til, ja. Hvorfor må du det? Ja, fordi 12 er jo lykketallet mitt. Ja. Ta! Ja! Rodde! Au! Rodde! Rodde! Gjorde ikke vondt. Er du helt sikker? Ja. Og da tar vi Rodde da! Yeah!